Dagens vlog blir ikke så veldig lang, men vi skal på en tur sjekke ut noen bunkere. Men før vi drar, så må vi begynne å planlegge. Vi skal først sjekke en bunker som vi tror er stengt, og så skal vi prøve å finne en annen bunker. Nå skal vi kjøre videre og se om vi finner en tredje bunker. Har du lov? Splitter fine. Er den på? Det gikk bra. Sær! Det er rett på deg. Du skal ha litt til for å se det en gang med oss. Og så bare Olsen meg opp. Det er faen som gjør det når det står på. Da har vi faktisk funnet inngangen. Åh! Jeg ser tegnes der. Hode først eller rumpa først? Vi snakker da. Ja, hallo! Vi ser bare da. Det ser ikke blitt. Kult da! Da har vi koblet av kamerastyret, og så skal vi begynne å ta litt kule stills. Da var vi ute fra bunkeren. Det var veldig vellykket, eller hva, gutta? Det var det. Absolutt. Dritkult. Det var dritkult. Sykt plass.